her. Jeg vet ikke hvem jeg er. Tror jeg ikke. Jeg tror andre vet mye bedre enn meg hvem jeg er enn jeg gjør. Jeg tror ikke jeg... På grunn av at de ikke vet. De sier at Magnus er sånn eller sånn. Jeg føler alltid at jeg er utrolig mye mer enn bare det. Så det virker som at jeg egentlig kanskje er... Det er lettere for andre å holde styr på hvem jeg er, for at jeg er et bilde som er frøset fast for dem, mens for meg så er jeg i utvikling hele tiden, og det er noe. Jeg vil gjøre noe annet, og jeg er noe annet enn det folk tror jeg er. Og... Så det er vel derfor at jeg kanskje føler at nå er det på tide å gjøre alt på en gang, på en måte, og vise hvem jeg er, på en måte, og ikke tilpasse meg det som folk vet at jeg er, men at jeg kan vise at jeg er mer enn det, og så får vi se hvor det bærer. Jeg vet ikke hvem jeg er, men det er en fin mulighet for meg å bli kjent med meg og se hvem jeg faktisk er. Grunnen til at jeg er svinka sånn som det her er for at jeg har nettopp tatt bildet av som skal være fremsida av coveret, på en måte. Forsidebildet til Maskinisten-plata, som er fra den virkelighetsflyktning første del. Sminken symboliserer på en måte den her flukten for å ikke vise hvem man er da, og kanskje sminke seg til, og det er da tatt i en norsk skog, men det er med en sminke som kanskje tilhører et helt annet kontinent, og den ensomheten og det misforstådde i det, både at man selv blir misforstått, men at man kanskje av andre, og at man også kanskje har misforstått mye selv. Så det er vel den her ensomme som jeg synes passer godt til at plata er spilt inn i bare med meg alene og helt i mono, og bare en mikrofon og et take, bare spilt inn. Virkelighetsflyktning er en samling av sanger som jeg fant ut at jeg måtte dele det opp i tre forskjellige deler, for de låt så forskjellig. Men de høres fortsatt sammen, så det har blitt til en trilogi. Tre forskjellige album som kommer ut, men de låt så forskjellig at jeg delte de da inn i tre kapittel. Første, andre og tredje del. Den første del heter Maskinisten. Jeg har brukt store deler av livet mitt på vent. Kastet bort mye tid på ting. Ikke det at jeg angrer på det, men masse tid blir kastet bort på ting som jeg kan se for meg at jeg ikke er ekstremt fornøyd med å ha brukt tid på når jeg ligger eventuelt på et dødsleie eller noe sånt. Men, jeg tror livet er her og nå, det er dit. Så kan man velge å se på det som et venterom, men jeg tror... Man kan ikke vente på at noen skal komme tilbake, eller... Man må ta tak i dagen og gripe den
det er du som har satt pris på det du har. Jeg føler meg misforstått. Jeg føler egentlig at alt man gjør blir på en måte misforstått. Man sier ting på en annen måte enn rett ut. Så derfor har jeg begynt å skrive tekster som er mer direkte for det meste, som sier ting mer rett ut. Før så var det sånn at jeg kunne ha en konsert og måtte følte at hvis jeg skulle få ut et budskap, så måtte jeg prate mellom sangene, fordi at jeg fikk meg ikke til å si det jeg ville si i sangene. Jeg fikk det ikke ordentlig frem. Jeg følte at det var blitt mistolket. Mens nå så sier jeg det rett ut i sangen, og da trenger jeg ikke å si så mye mellom sangene. Og jeg føler kanskje ikke så behov for å gjøre så mange intervjuer heller, eller å forklare så veldig mye. Så det er fort gjort at man blir misforstått, at det blir tatt tak i feil ting. Så hvis jeg kan styre mer selv det jeg gir ifra meg, musikken min som jeg gir ifra meg, og hvis jeg lager en film, for eksempel, hvor jeg prøver å forklare hva det jeg holder på med, og at den filmen har jeg da laget selv, i stedet for at det skal komme frem i et intervju eller noe sånt, så har jeg mer kontroll på det, og forhåpentlig så blir jeg ikke misforstått. Ikke det at jeg har noe så veldig mye tro på at jeg skal bli forstått det her. I desember 2010 så bodde jeg i en måned da i skogen. Det var en veldig kald vinter, men det var kanskje den beste måneden jeg hadde i hele mitt liv. Jeg bodde i et telt lagd av søppel, avfall, ting som er kastet, som folk har kastet. Jeg hentet vann i bekken og mokka snø og høgde ved og kløvde ved og fyret i ovnen og leste bøker og spilte gitar og holdt varmen med ovnen da. Det var en fantastisk tid. Da skrev jeg en del sanger som jeg til slutt fant ut at det her er jo faktisk en hel plate som jeg må bare spille inn. Så da spilte jeg det inn i skogen også, i Maskinisten. Jeg skal ikke være så selvhøytidelig og redd for hva andre syns. Det er alltid noen som ikke vil like det du holder på med, så da kan man like godt bare ha det artig med å gjør det man har lyst til å gjøre.